En annen ting vi var enige om at vi måtte prate litt om, det er jo, jeg tror du er den første gjesten i byen som har en veldig bra pokerhjerne. Kan du først bare starte med hvor den interessen kom fra, og hvordan du også har klart å komme opp på et veldig, veldig høyt nivå internasjonalt? Ja, det begynner jeg med at faren min, faren min var en del eldre enn meg, så han, men han var en del på travebanen i Trondheim. Og den gangen så var det noe skikkelig pokerlag. Etter at de var ferdig på travbanen, så satt de med 7-8 kompiser og spilte poker hjemme hos oss da i Trondheim. Og da tror jeg var 6-7 år da, da jeg fløy pyjamasen ned og så på at de spilte poker. Det høres jo ikke bra ut i dag i dagen, men den gangen tror jeg det var helt greit. Så jeg fløy jo rundt der da, og jeg fløy egentlig mest på bordet for å se om de mistet noen hundrelapper der på bordet liksom, men, nei, på gulvet. Men så var det plutselig en dag, jeg husker faktisk veldig godt, jeg var 10 år. Og det, da var den ene kameraten da, til fatteren, jeg tror han hadde fått litt for mye å drikke. Så han var jævla trøtt, så han sa, du gutten, spill litt for meg da. Satt jeg meg der ved bordet, han hadde jo den haugen med penger, vet du. Så han gikk jo og la seg, og så jeg satt og spilte en time der, vet du, og når han kom tilbake, så hadde jeg jo tapt alle bunkene hennes, men hadde jo fortsatt en stor bunke. Så han, dæven, hvor mye du har vunnet for meg, sa han. Så satt han seg, så fikk jeg en hundrelapp, og så sa han, den gutten kan spille poker. Og etter da, så var jeg, enda jeg hadde tapt alle stekken, men det husker ikke han, for han hadde så mye før han gikk bort og la seg. Men etter da så ble jeg skikkelig hektet på poker, så da spilte jeg veldig mye poker. Jeg har faktisk tapt alle klærne jeg hadde på meg i poker, et pokerlag en gang. Når jeg var 16 år, så satt jeg med noen venner med brødrene mine, og da offret jeg alt, og det tror jeg de hadde. Det er jævla gøy, altså. Men jeg satt igjen i bare underbuksa, da jeg tatt både belte og jakka og buksa og alt. Og da lo det en fært. Så jeg har gått den harde skolen. Men jeg har jo genuint hatt en høy interesse for poker. Og jeg har gjort det, som du sier, ganske bra. Til tross for at det bare har vært en hobby for meg, så har jeg jo en del plasseringer både nasjonalt og nasjonalt i poker, som jeg kan være stolt over. Men når du starter så tidlig som i 10-årsalderen, så er det jo det at du har sikkert rundet 10.000 timer pokerspilling for lenge siden. Er det da sånn at når du nå spiller, så har du på en måte så mye data i hodet ditt at det er mye på intuisjon, at du på en måte har kommet opp på et nivå hvor du klarer å kjenne igjen så mange situasjoner på brettet at du spiller på en veldig stor bare historikk og intuisjon i hodet ditt, og for å få den så tar det veldig mange timer og år for å bli så god? Jeg tror ikke det, for at jeg, eller jo, det har sikkert noe med det å gjøre, men når jeg spiller poker, så handler det mer om, altså det er en slags, jeg ser på en pokerspill nesten som en forhandling, altså sånn det er i business også, du sitter ved et bord, du sitter og ser noen i ansiktet, du lærer deg hvordan de ser på kortene, hva de gjør, og så en ting å lære seg hvordan de tenker, men veldig ofte i internasjonal poker da, så har den er litt yngre garden som er ekstremt gode spillere, og som har stått til tusenvis av timer, de har en litt sånn spesiell oppfatning av litt eldre spillere, og de spiller litt annerledes mot oss som som har passert 40 år, nå er jeg 52 da, men det gjør at jeg utnytter veldig ofte da, måten hvordan de ser på meg som en spiller. Så de gjør åpenbare feil, og kanskje den grenen som er aller best i poker er jo heads up, mann mot mann. Der er jo faktisk i dag rangert som nummer 1 i Norge i NM-sammenheng. Så jeg har jo flere topplasseringer der, men jeg tror det er kunsten å forstå hvordan andre rundt det bordet oppfatter det. Og det tror jeg også er viktig i business. Det er liksom at Du må ha en 100% forståelse av hvordan menneskene du har med å gjøre oppfatter deg som menneske, og så kan du spille videre på det. Så med andre ord, så du ser også at det er en veldig sånn sterk synergi mellom det du opplever på et pokerbrett og det du gjør i business. Fordi at man tar jo på mange måter, i hvert fall hvis man gjør venture-ting, så er det jo ofte kalkulert risiko man tar. Og da må man jo basere det på de dataene man har rundt seg, både få en feeling på menneskene og så videre, så er du der at du, og så har du ikke vel også ansatt en som har vært veldig god pokerspiller til å styre et hedgefond,
Så de synergiene må du åpenbart ha sett gjør seg godt i business, det som er lært på pokerbordet. Jeg tror hvis du sikter til William Hatle, så han, og det gjør du jo, så han har jo vært profesjonell pokerspiller i 10 år. Og, som prof og har tjent penger hvert år alle de 10 årene som pokerspiller. Og jeg tror jo det at risikovurdering er jo altså jeg tror at du det som tradisjonelt sett så kan jo du så kan du ta mer risiko når du er pokerspiller, for at du har vært gjennom, du vet at du har en stack, du vet at du skal forholde deg. Det handler om å bygge den. Av og til må du kanskje tape noe for å bygge mer. Sånn at det evnen til å ta risiko, den tror jeg er og liksom ikke bare ta mer risiko, men å ta riktig risiko. Det tror jeg pokerspillere har en fordel. Du tør å se muligheter, du tør å ta dem. Fordi du vet at kanskje der andre ikke tør å ta så høy risiko, så kan du gjøre det litt mer kalkulert.